Hej, heter Asa fra websene Synergi. Og i hesson klippen får jeg å fortelle om hvordan man kan bruke en verkstadslinje som heter hurtig adgang. Og til en verkstadslinje som ligger her oppe. Vanligvis så har du alle funktene kjøttet ui som banden her beint. Etla at du skifter løyen her beint, så først du nødja funker her i bre. Og det kan være ganske innviklet å finne det av hver for hver verden noe av hver. Og då kan man til dette lägga seg sin egne verkstadslinje her oppe, som vi funktionalitet og som man brukar ofta. Og her som før noen har jeg finnet meg gem og voice utskrift og åpna og en pensel. Og det her gjør man ved at trust under pilen her, og jeg kan klicka det vekk at for å få det vekk at trust her, deaktivera det. Men man kan så eisne aktivera det ved at trusta her, og nytt, hvis vi får meg nærkere her beint. Men her oppe er bare det vanligaste. Man kan eisne få seg meira, hvis man trustar pilen atter, og flere kommandoer, så kan man velja seg her på hver der er. Og hvis det er til dømes gemsom, det vil gjerne hava, så kan jeg kvara det i her, eller figurer, kvara det i her. Og så, ok, hette det som vanlig i brukja, og så er det flattelig avgang til det her. Hvis det her bandet her kan ligge her oppe, og det kan eisne ligge, hvis nu er høyre ligge av det her, så kan det eisne ligge her nere. Det kan man kanskje, hvis man forvirrer av omkring til man finner ikke atter, det kan ligge enten her eller her. Og dette er en virkelig god funktionalitet alltid, som vi bruker nek. Og i Office version 6, her kan man faktisk gjøre det at man kan høyre klikke av her, og det kan man eisne her, og truste av føy til verkstadslinjen hurtig adgang. Det kan man ikke øtlom for, men her som fører sammen ut av eisen i 2020, det er som jeg sitter vi i 2020, men i 2020 og 2020 åpenbart, så kan du velge der til funktene til døms her, føy til verkstadslinjen hurtig adgang, så kommer det opp her. Til det, jeg håper du først at du får stor nytte av hesten her. Takk for det, bye!